Sogndal-trener Erik Bakke, det blir 0-2, og så snur Sogndal kampen og vinner til slutt 3-2. Hvordan oppsummerer en dette? Nei, en fantastisk moral på en måte. Det, av og til så liker det bedre å vinne 3-2 enn å vinne 3-0. I dag så snur vi ting etter å rota det litt tid for oss selv, etter dominans og alt dette her. Vi får to i trøyne, og så har vi den rådskapen i oss, og den viljen som vi på de målene der sier sitt, både med Badu og Daniel, og skåring til Blårud, som er viktig. Så det er Thomas Kristoffersen kommer inn for Sivert i dag og leverer to assist, så det er godt å ha folk i balkonen og folk ute. Stjørdals-Blink har en sjanse i første omgang, og den skårer de på. Hvor mange er det Sogndal har å brenne i første? Ja, vi har for mange tendenser. Vi kommer mye inn i boksen, men vi er ikke inn framfor mål. På en måte nok gode legg inn der, men den siste kvaliteten i avslutningen er ikke der. Så utfordrer det i pausen. Vi må ha mer fra frontmennene, men det fikk vi. Så vi må ha rådskap i begge bokser. I dag var det blandet drops i vår egen boks, og så var det meget bra i andre gang på skåringen, og vi skulle jo skåre flere mål. Men Stjørdals-Blink er et vanskelig lag å møte. De har vært inne i alle kampene, så da har de gjort det hjemmeleksa seg godt. Så, sånn sett så visste vi at det kom til å bli en tøff kamp. Jeg hadde litt på følelsen i dag, og ekkel kamp, men måten vi snurrer på, måten vi gjør ting på nå, og måten moralen de viser, det imponerer meg. Så vi nyter den seieren her, og så kommer en ny kamp nå på fredag. Er det noen spillere som står spesielt frem i dag? Ja, jeg har lyst til å nevne målskårerne egentlig. Også Thomas Kristoffersen som har vært ute og er med på å snu denne kampen for å være involvert i målskårerne. Det er klart at Daniel Leid, den viljen han viser og den skåringen han skårer. Vi har Blårud også, som er en slite kamp med stanger inn i skåring. Og så har vi Badu også, som har vært nesten i mange kamper og fikk en skåring nå. Forhåpentligvis kan det løsne litt for han nå, sånn som vi vet det bor i han. Så, ellers er det en skikkelig lagseier på en måte. Det er et lag oppe der, men utfordrer jeg i pausen på nå har folk som avgjør i kampen. Så jeg tykker Kupen nå er, han står på å jobbe, ikke trent hele veka, men orker 94 minutter kampen til han. Så det, han går før i front der, og det smitter over på resten. Hvordan har treningsveka og våre siden og seieren i Grimstad? Nei, det var ganske rolig egentlig. Vi har hatt noen dager fri, og så har vi på trend gått inn mot kampen. Både Sivert, vi hadde jo Sivert ut av den kampen her, og Kupen har ikke fått trent, så det har vært ok, men vi forberedt oss godt i den kampen nå. Så vi føler meg pigge, og da sa vi var pigge fra start, vi dominerte og gjorde sånn som en. Vi fikk ikke hold på bullene, ikke jeg sier. Fikk ikke det første målet den gangen, så da måtte vi slite oss til poeng. Og Det var å vinne 16 meter, løp i midten en gang i første gang, så det er jo bra av guttene. Men vi må lære da å være på hele tiden, og så ikke gi dem noen ting. Og da blir det tøffere, men i dag visste det en moral som vi ikke har gjort før, og hvordan vi kommer tilbake, så får vi være fornøyde med 3 poeng og 3 flotte skåringer. Kaptein Sivert Mannsverk, han er ikke med i dag. Hvor tid kan vi få se han tilbake i laget? Ja, det lurer jeg på. Han vil ikke ta noen sjanser med han i dag, så vi har fått noen bilder av ankelen hans. Så får vi prøve å sjekke han i morgen, og så prøve å få han klar til fredag. Hvis det ikke kommer nye kamper etter det, så Sivert er viktig for oss og alt, men i dag så hadde vi folk som kom inn. Så må Sivert bli helt friske nå. Vi tar ikke sjanser med han unge uten der, men det kommer viktige kamper etter fredag også. Eirik Læring har vært lenge vekk nå. Hvor tid er han tilbake? Eirik er nok ute en stund til. Han er en spiller vi ikke har lyst til å ta noen sjanser med. Han har fått noe opp i lysken her, så han må roe ned sammen med Akoro. Så de unge spillere, vi tar ingen sjanser med så unge. De skal få tiden på seg, men jeg håper de er klare så fort som mulig. Men selvsagt, de må være friske først. Så det er nok 4-5 veker før Eirik er tilbake igjen i alle fall. Og så Akoro er fortsatt i november, så får vi kjøre på med den gjengen vi har nå. Ny kamp, som du sier, allerede på fredag.
Da er det Ågotnes og Øygarden. Hva tenker du om den? Nei, gode gamle Monsterbakke, så man er kjent, så vi vet jo vi var der ute på de tunge bløte grassbanene, det blir en krig. Da er det på med arbeidshandskene, og så er det gå der og kjempe til oss en seier. Øygarden trenger poeng, så det blir nok en tøff kamp, men nå får vi nytte seieren i dag, og så får vi det rette blikket mot Øygarden neste dag. Nå nytter jeg guttene seieren, og så får vi landa litt, så kommer kampene tett nå. Både denne og Øygarden og Kongsvinger og Ranheim, så dette er mange kamper på kort tid, og da tror jeg vil passe oss godt.